Fred på jord. Jeg tror det er det som vi alle ønsker oss, spesielt i år. Og det er del av det løftet som de himmelske herskjerne har forkynnet oss til jul. Ære være Gud i det høyeste og fred på jord. Og det er det som jeg vil snakke om. Jeg var på tirsdag på en konferanse som handlet om overganger i barns liv, og den første foredragsholderen, den første som han sa, var «Alt er tilfellig». Og min indre reaksjon var «Nei, det tror jeg faktisk ikke». Og julehistorien er et fint eksempel på at egentlig ingenting er tilfellig, i alle fall ikke. Når det gjelder Guds plan. Fortellingen begynner jo med at det gikk ut et bud fra keiser Augustus, og jeg tror at det ikke er tilfellig at han nevnes i første setning til denne fortellingen. Så da skal vi se litt på hvem var egentlig keiser Augustus. Han ble født i året 63 før Kristus. Han ble adoptert av Julius Caesar. Og det var jo en tid med mye krig, så Caesar har kjempet mye, så ble han drept. Så var det også krig etterpå, for Mark Aurel og Kleopatra kjempet mot Augustus, og han seiret til slutt. Og da opprettet han et rike og prøvde å skape et rettssystem og et skattesystem og satt av tyranner og bygget veier og bygget templer og skapt et stort rike, det største i den tida, i det området i alle fall. Og i det riket etablerte han noe som han kalte for Pax Romana, den romerske freden. Så det var fred. Fred på jord, i den kjente jorden i alle fall, til den som Lukas henvender seg, for han skriver jo på gresk til de gresktalende befolkningen i Romerriket. Og Augustus, han hadde mange titler som han selv ga seg. Så på denne mynten for eksempel, da kaller han seg for Caesar Augustus, Divi Filius Pater Patriae, som betyr keiser, den opphøyte, guddommelige sønn, fedrelandsfar. Og så var han også Pontifex Maximus, som betyr den største brobygger, og det var titlen til høyeste presten i Roma. Og det er titlen som i dag paven i Roma har. Så han hadde mange titler som vi i dag mener egentlig burde være Gud burde for. Guds sønn, far, den opphøyde, den som bringer fred. Og han har jo gjennomført denne folketellingen, og jeg tror for de gresstalene i Romerriket var det noe som de syntes det var noe som skaper rettferdighet, at skatten ikke lenger er vilkårlig hvor mye skatt man må betale, men det bygger på data som ble innsamlet. Men for befolkningen kunne det jo være ganske vanskelig, spesielt for Josef og Maria for eksempel. De måtte da reise ganske lenge for å kunne delta i denne folketellingen. Og de reiste sannsynligvis ikke alene, for vi hører at det var mange som måtte reise til Betlehem spesielt. Men det var en lang reise som de måtte ta,
Ifølge Google Maps er det 154 kilometer minst til fots fra Nazaret til Betlehem. Og da de kom dit, så var det tid at Maria skulle få sitt barn. Og hun fikk altså et barn, og det ble sagt to ting som bare Lukas forteller om det barnet, som jeg tror er ganske viktige. Det første er at hun svøpte barnet, og noen mener at det påpeker på Jesus død, men det var egentlig ganske vanlig i den tiden at barn ble svøpt. Så jeg tror det Lukas forteller det for å vise at ja, Jesus var et menneske, var et helt vanlig barn som trengte bleie som alle barn. Og det andre som Lukas forteller er at Maria la hun i en krybbe. Og det ordet som oversettes seg med husrom, det betyr altså, det kan være en liten hotell, men det er mer sannsynlig at det var en gjestrom i en privatbolig, for de hadde jo slektinger i Betlehem, så Josef reiste til slektinger der, og han bodde hos slektinger, men det var så mange at det var ikke nok plass i det huset. Og i landsbyer i den tiden var det altså slik at det var helt vanlig at man hadde på første etasje dyr, og styr hadde man på andre etasje. Men det var ikke nok plass på andre etasje for så mye folk, så de måtte altså bo nederst sammen med dyrene og legge barn i en krybbe. Og at det er to ting som er viktige, det vises også fordi det er nemlig det som englen nevner, at det er et tegn at barnet er svøpt og ligger i en krybbe. Og det er jo ganske interessant. Og så er det, hvem var de første gjestene som kom til fødselen? Det var altså geiter som passet på sauene der om natten. Og de sa altså engelen, og jeg tror det er en helt vanlig reaksjon at de var veldig redd. Tenkte de å være ut på marken om natten, og så kom det plutselig et sterk lys, og så er det en skikkelse som dere ikke vet riktig, ikke har sett før, og begynner å snakke. Og det første som han sier er frykt ikke. Og jeg har hørt at det ordet frykt ikke, det står faktisk 365 ganger i Bibelen, en gang for hver dag. Så vi trenger ikke å frykte når Gud nærmer seg oss. Og så forteller englen, altså forsyner en stor glede og at et barn er født, og barnet skal være frelser. Og jeg synes det er et litt rart ord, for siden jeg kom til Norge har jeg aldri hørt dette ordet i en annen sammenheng enn om Jesus. Så hva betyr det da egentlig å være en frelser? Det var kanskje i gamle dager mer vanlig å snakke om frelser. Man kan jo si kanskje redningsmann, så en kommer for å redde oss. Så hvem redder oss, er da spørsmålet. Og da ser jeg nå det bildet som Lukas tegner for oss. Det er altså på den ene siden keiser Augustus i det hersker over det største riket i den tiden, bor i den største byen i den tiden, i et stort palass, etablerer en dynasti, skaper fred i riket. Er det han som kan redde oss? Eller på den andre siden, er det barnet som blir født i en av de minste kongeriker i den tiden, i en av de minste landsbyer, og ligger ikke engang i en riktig seng, men i en krybbe, fordi det var så lite plass for han i denne verden.
Men likevel det noe stort som har skjedd. Den kjente tyske teologen Dietrich Bonhoeffer har en gang skrevet «Når Gud selv ønsker å komme inn i denne verden, i Betlehems krybbe, er ikke dette en idyllisk familiesak, men det er begynnelsen på en fullstendig omvendning, en ny ordning av alle ting på jorden». Men hvordan kan det skje hvis det er et så hjelpeløst lite barn i en krybbe? Og da kan vi se på det som de himmelske herskerne sier, for det var jo målet, ære være Gud i det høyeste og fred på jorden. Men setningen slutter ikke der. Blant mennesker Gud har glede i. Så hvem mennesker som Gud har glede i? Og det står det i Hebreerbrevet. Uten tro det umulig å være til glede for Gud. Så det vi, når vi tror på det barnet, da gjelder det for oss. Så det ikke de store mennesker i Washington eller Moskau, det ikke Trump eller Biden eller Putin eller Zelensky eller hvem ellers som har makt i denne verden, som kan redde oss og kan virkelig bringe friden på jorden. Men det det lille barnet når vi tror på det lille barnet. Den tysk prest fra 1600-tallet, som også var dikter og har skrevet Kristus født 1000 ganger i Betlehem, men ikke i deg, da ville du forbli tapt for alltid. Så fred på jorden, det begynner inni oss når vi tar imot Jesus og tror på ham. Og da det en forandring som ikke skjer ovenfra med makt og militær, men som skjer innenfra i hvert menneske som tror på Jesus. Og det sprer seg, og da håper jeg at det blir vekkelse og sprer seg mer og mer over hele jorden, at det til slutt blir fred på jorden. Amen.